Det her er en brytebladkniv. Den skyver vi fram for å få frem bladet. Bladet kvesses ikke sånn som på en vanlig kniv. Når det blir, kniven blir sløv, så må vi bryte av bladet med for eksempel en tang på den måten her. Sånn, da har vi kommet inn til ferskt og nytt og kvast blad. Nå skal jeg vise hvordan man skjærer gipsplate med en brytebladkniv. Jeg har lagt på en gipsvinkel sånn at jeg får rett vinkel. Så skjærer jeg langs vinkelen bortover. I skjærer av papiret på toppen av plata bare. Og så trekker jeg plata fram sånn at jeg får plata under som underlag, så knekker jeg gipsplata. Tar jeg kniven og skjær av papiret på andre siden. Sånn. Når vi skal skjære et langt snitt på langs av plata, så er det greit å bruke tomstokken og legge den med, og så tar du målet. For eksempel 9 cm som det er her, så legger jeg kniven på enden av tomstokken og drar kniven og tomstokken bortover. Når vi har skjært på oversiden av plata, knekker vi plata og skjær på undersiden som vanlig.